og Jernbaneverket til hastemøte om situasjonen. Men regjeringen kommer ikke til å få vite noe nytt denne gangen heller, men i Høyres Inger Skaug sier lite skjer utover at det måtte smøter. De vil være fattige, de vil ha med, de vil ikke være med på skolen, de vil ikke være med. En stadig mindre del av den norske befolkningen tror på Gud. Det viser den store holdningsundersøkelsen Norske Monitor. 43% av de spurte sier at de tror på Gud. Da spørsmålet ble stilt første gang i 1985, da var det 83%. Kjører vi ned mot bygda? Chelsea vant toppkampen i engelske Premier League og Manchester United med 2-1 i ettermiddag. Dermed går London-laget forbi United på tabellen. Ligger best an til å ta ligagullet 5 runder først. Det er det vi sitter på, ja.